Omvendt statistikk. Vi holder nå på med kapittel 8, estimering og konfidensintervaller, og skal starte med motivasjon og det vi kaller statistisk inferens. Det er to begrep vi skal se på i denne videoen her, og generelt i det kapitlet her, nemlig estimatorer og det vi kaller konfidensintervall. Det er de to hovedbegrepene som vi er nødt til å merke oss. Når vi gjelder det vi skal, hva er det vi skal estimere? Jo, det er alle de parametrene som de statistiske fordelingene er utstyrt med. Og alle disse parametrene her, det er de som da generelt er ukjent, og som vi da ønsker å finne et estimat for. Altså, parametrene er ukjent, og de ønsker vi å estimere. Vi skal kun se på noen få av dem, fordi at det er så mange parametre her, men vi skal se på følgende parametre. Vi skal se på suksessansynligheten for en Bernoulli-fordeling. Vi skal se på forventningsverdien til en normalfordeling og standardavviket til en normalfordeling. Så det er disse tre her, og ingen andre, vi kommer til å se på i denne videoen her, og i dette kapitlet her, og i dette kurset her nå. Alle andre parametre er også relevant, men det blir liksom for mye å dekke i det kurset her. La oss starte med eksempel på det her med frisk, ikke frisk. Altså at vi hadde en forsøksrekke på 100 pasienter, ga dem en medisin og så om de ble friske eller ikke etter at de fikk medisin. Så i den sammenheng hadde vi noen forsøksvariabler. Det kalte vi XI, og de hadde verdien 1 dersom pasient nummer I blir frisk, og sannsynligheten for at det skjer, kaller vi da P, suksessansynlighet. Eller den stokastiske variabelen har verdien 0 hvis pasienten ikke blir frisk, og sannsynligheten for at pasienten ikke blir frisk er da 1 minus P. Så dette her er det vi kaller en forsøksvariabel. Og vi husker også det at de forsøksvariablene til de 100 pasientene, det ga enere og nullere, sånn som vist i den tabellen her nå. Så det er da den forsøksrekka vi har sett på med 100 pasienter. Den statistiske modellen som vi ser på, det er altså at forsøksvariablene x1 opp til xn lik 100, altså x100 da, totalt, vi antar at de er identiske og uavhengige med populasjonsvariabelen naken x, og at de er da utstyrt med en Bernoulli-fordeling. Så hver enkelt av disse variablene her nå, forsøksvariablene og populasjonsvariabelen, er utstyrt med én og samme Bernoulli-fordeling. Bernoulli-fordelinga den ser slik ut at vi har da en fordeling her og en verdi her. Og da er det da en sannsynlighet her nå, og da ser vi at den har da, hva er sannsynligheten for at vi får da verdien 0? Det er 1 minus p. Hva er sannsynligheten for at vi får verdien 1? Jo, det er naken p, som vi kaller det, men da også, den er også da ukjent. Og det er den vi skal prøve å finne og estimere i det kapitlet her, den p-en her. Det vi vet om den p-en, suksessansynligheten, det er at den må ligge mellom 0 og 1, for dette er jo en sannsynlighet, så han kan jo ikke ligge andre plasser, og det er da det vi kaller parametermengden. Verdimengden, det er alle de verdiene som den stokastiske variabelen kan ha. Og de verdiene som den stokastiske variabelen kan ha, det er bare 0, sånn som her, og 1, sånn som her. Legg merke til en ting. Parametermengden, det er da et intervall. Så det her er et intervall som i prinsippet består av alle tall mellom 0 og 1, altså det er uendelig mange tall mellom 0 og 1. 0,37, 0,58, 0,93 og så videre, så alt ligger her nå. Mens når vi har den type parenteser, altså krøllparenteser her nå, da vet vi fra teorien om intervalllære, mengdelære, at det er bare 0 og 1, altså bare to verdier, en nuller og en ene. I motsetning til her, der det i prinsippet er uendelig mange tall mellom 0 og 1, 0,38, 0,39, 0,39, 1, 2, 5, 8, 9 og så videre, mens her er det bare to verdier. Så det er en veldig viktig nyanse på den type parenteser og den type parenteser. La oss se på to størrelser. Det ene er
det vi kaller naken-P, som er altså den sanne og ukjente suksesssannsynligheten for at et legemiddel gir effekt. Og den sannsynligheten for at du er frisk er da bestemt ved at du må være, den må være over 85% for at det her skal defineres som frisk da. Men hovedpoenget er at den sanne P-en, den er ukjent, og den kaller vi bare P uten noe annen notasjon. Så det, når vi plotter den da, her nå, så vet jeg at den må være et sted mellom 0 og 1, og da bare kaller vi den her P et eller annet sted, som er den sanne verdien, som den stokastiske variabelen XI er utstyrt med. X-hatt derimot, altså den hatten der, X-hatt derimot, det er noe annet. X-hatt er et estimat for den sanne sannsynligheten P, så det er det vi estimerer. Så det er veldig stor forskjell på når vi har med en hatt og når vi ikke har med en hatt, så den lille detaljen der blir faktisk viktig, så vi er nødt til å tenke oss om og følge oss gjennom hele det kapitlet her. Og da ser vi at det estimatet her, den her, det er rett og slett da denne verdien her nå med en hatt, og det er estimatet ikke generelt sett sammenfallende med den sanne verdien. Man vil prøve å komme så nærme som mulig selvfølgelig, men det er ikke sånn at estimatet alltid er sammenfallende med den sanne verdien. Man vil prøve å komme så nærme som overhodet mulig og si noe fornuftig om hvor langt unna vi er, og det er da vi også skal snakke om konfidensintervall senere. Så vi har da de forsøksvariablene x1, x2, x3 opp til x100. Og de x'ene her, det er altså disse her som er da Bernoulli-fordelt og 1 og 0. Den antar vi er da, som tidligere sagt, det har samme fordeling som populasjonsvariabel, som er da utstyrt med en Bernoulli-fordeling, som der en Bernoulli-fordeling ser sånn som dette her ut. Så det viktige i denne sliden her er at vi har to størrelser, nemlig disse. Og vi har da også to tilnærminger for å da estimere den sanne P-en her nå. Så vi ønsker å estimere den, og det gjøres på to måter. Måte 1, statistisk inferens. Det er å trekke konklusjoner basert på forsøksrekka, og dermed prøve å finne et estimat for den her basert på forsøksrekka. Den andre tilnærmingen er at vi ser på p-hatt, altså estimatoren her, som en stokastisk variabel. Med andre ord, p-hatt har en usikkerhet i seg. Det er altså den kan ha flere forskjellige verdier og tilhørende usikkerhet, altså tilhørende varians og tilhørende standardavvik. Så det er den andre måten å se på og betrakte det her som en statistisk variabel. Altså en stokastisk variabel som vi da betrakter den der som. Det er i tilfelle 2. La oss starte med å se på tilnærming 1, statistisk inferens. Og det er statistisk inferens er å trekke konklusjoner basert på et utvalg. Da husker vi at vi hadde denne forsøksrekka med nullere og enere, der X er da frisk eller ikke frisk, og vi husker at det var 88 pasienter som ble frisk og 12 som ikke ble det. Av de 100. Da ser vi at estimatoren med hatt her, det er veldig viktig at det er en hatt og ikke en naken P, da anser vi den som at det kan et godt estimat og et forslag og en kandidat er da den relative frekvensen. Relative frekvensen. Og det er antall gunstige på antall mulige. Det vil si, i dette vårt tilfelle, så er det antall friske, det er på antall som fikk medisin. Antallet som fikk medisin var jo 100, og antallet som ble friske var 88. Det så vi jo herifra, det var en måling vi gjorde, og en forsøksrekke som vi gjorde. Med andre ord, da er estimatet vårt p-hatt 0,88. Det er ikke sikkert at det er det som er den sanne verdien for p, det er det mest sannsynligvis ikke. Men det er vårt estimat som kanskje ikke er så veldig langt fra sannheten. 0,88 er det vi kaller da en realisering av estimatoren. Realisering, da snakker vi tall. Så i motsetning til stokastiske variabler som har
der pH er en funksjon av store bokstaver, altså stokastiske variabler som vi skal komme til, så er det her med realisering, altså, da snakker vi om tall. Det er bare et språkbruk som brukes i den sammenheng. Realisering, tall. Så en liten digresjon før vi går videre, er at om vi har gjort et nytt utvalg på 100 pasienter, så har vi sikkert fått et nytt estimat. Altså, da er det ikke sikkert at vi har fått 88, hvis vi har tatt et nytt tilfeldig utvalg av 100 pasienter, funnet ut hvor mange som var frisk og ikke frisk, så er det ikke sikkert at vi har fått 88 neste gang. Men det er det som det statistikk er. Men her har vi gjort et utvalg på 100, og fikk i dette tilfellet her 88 friske. Det betyr at estimatoren vår, som er relativfrekvensen, den er da 0,88, og realiseringen av den, estimatoren vår, er 0,88. Tilnærming 2. Stokastisk variabel. Stokastisk variabel, det betyr at vi ser på det her, som igjen da er vår forsøksrekke på 100. Dette er den stokastiske variabelen vår, store x. Så pH, vi må finne en estimator for parametrene våre, for det er den vi ønsker å estimere, den vi ønsker å finne ut. Og da er forslaget følgende. At pH er da en funksjon av store bokstaver, altså en funksjon av stokastiske variabler. Og hvilken kombinasjon av stokastiske variabler er da en god kandidat til pH? Jo, det er gjennomsnittet av de stokastiske variablene, som er da summere alle x-ene, alle nullerne og enerne, og dele på antall pasienter, som er 100. Det er snittet. Hvis vi gjør en realisering, altså tall, av den estimatoren her, i den tilfellet vi nå har tilnærming nummer 2, så ser vi da at nå går de store bokstavene over til små. Så dette er da variabler. Mens når de store bokstavene går over til små, da snakker vi tall. Jo, men da er jo store x-bar blir liten x-bar. Jo, og da den store x-i her, den blir da lille x-i og de tilhørende observasjonene. Og da blir det jo 1 pluss 0 pluss 1 pluss 0 pluss 1 pluss 0, summerer alt sammen, deler på n, som er 100, og får akkurat sånn som i stad, at det er da 0,88. Med andre ord, vi har da samme realisering i tilnærming 2 som vi hadde i tilnærming 1, og det var jo bra. Selv om det var forskjellige måter å gjøre det på, i det ene tilfellet hadde vi relativ frekvens, i det andre tilfellet hadde vi stokastiske variabler. To forskjellige tilnærminger, to forskjellige måter, men det ga, ser du her, samme realisering. Merk at lille x-i er som sagt observasjoner, altså tall av tilhørende forsøk nummer i. X-i er da den tilhørende stokastiske variabelen, og stokastiske forsøksvariabelen. Så stor x er variabel, x lille x-i er tilhørende tall. Så hvis vi ser på det her, 1, 2, 3, 4, det betyr at her er da x4, lille x4 skal det være, lille x4, det er da en nuller. Så den pasient nummer 4, han eller hun, ble ikke frisk. Det var hun, tror jeg, for jeg tror det grønne var dama, tror jeg da. Ja. Vi ser her at grønne var kvinner, så det her er en dame, og hun ble ikke frisk av den medisinen her. Pasient nummer 4 av 100. Legg også merke til at lille x-bar, som sagt, det er da bare gjennomsnittet av de nullerne og enerne som er i denne tabellen her, og gjennomsnittet av det ble 0,88. Store x-bar er da bare gjennomsnittet av de stokastiske forsøksvariablene. Spørsmålet A. Estimatoren er pH. Er den korrekt, det vil si forventningsrett, estimator for P? Det er det vi skal prøve å svare på nå. Og løsningen er følgende. Den statistiske modellen vi ser på, er at vi har da forsøksvariablene x1, x3 opp til x100. Det er altså disse forsøksvariablene her. De er da identiske og uavhengige med populasjonsvariabelen. Og der hver enkelt av disse x-ene er utstyrt med en Bernoulli-fordeling, som ser sånn som dette her ut, med en eller annen ukjent suksessansynlighet. Den estimatoren vi hadde her, var å sette at estimatoren pH
var da lik gjennomsnittet av de stokastiske forsøksvariablene x-bar. Det var den tilnærmingen vi hadde i stad, tilnærming nummer to. Vi vet også at siden hver av x-i-ene av de 100 x-ene vi har, altså de 100 pasientene, de er da utstyrt med en Bernoulli-fordeling som ser sånn som dette ut. Og da vet vi fra teorien at forventningsverdien til en gitt pasient er da den sanne sannsynligheten. Så det er det vi vet. Det er det som er den statistiske modellen som vi ser på. Og da er spørsmålet om p-hat-estimatoren er denne forventningsverdien dersom p-hat, altså den karen her, gir den sanne forventningen. For den her, den nakne p-en, er den sanne. Og den sanne p-en, den kaller vi bare p, vi vet ikke tallet på det, men vi har bare brukt notasjonen at den nakne p-en, det er den sanne p-en. Og hvis da forventningsverdien av hatten gir den sanne p-en, da anses hatten for å være det vi kaller forventningsrett. Så, la oss teste. Det betyr at da må vi starte med venstre side, og så må vi regne på det, og så må vi ende opp med høyre side her nå. Og hvis vi ender opp med høyre side, så har vi vist at denne er forventningsrett. Så det er strategien. La oss starte. Forventningsverdien til p-hat, altså forventningsverdien til estimatoren, hatt der nå, da setter vi inn x-hat inn hit. Altså, vi setter inn x-hat inn her, fordi at p-hat og x-bar, det er da det samme. Og da setter vi inn da, for x-bar, som er bare gjennomsnittet, som ser gjennomsnittet på en måte der. Og så kommer et viktig steg. Regnereglene for forventningsverdi. Det lærte vi om i et tidligere kapittel, og dem trenger vi nå. De sier at forventninger til en sum av stokastiske variabler, for eksempel x pluss y, er forventning av x-en og så y-en. Altså vi tar forventning av hver enkelt av x-ene. Så det betyr at det er nesten som at en annen her, det er en her nå, virker nesten som pilmetoden inn sånn. Det betyr at vi kan sette den en der og virke liksom inn på den store x-en, og det er det vi har gjort fra overgangen derifra til dit. Da har vi benyttet regnereglene for forventning. Så da er det altså denne regelen her vi har brukt. Men vi vet jo det at forventningsverdien til en enkelt pasient, for eksempel pasient nummer i, det kan være pasient nummer 87 av de 100, den har da forventningsverdien p. Så da vet vi at den karen der, den er jo p der nå, og det er Nils av disse her nå. Så det er Nils ganger p her nå av disse her, for vi skal summere da fra en pasient 1 til 100. Og da har vi generelt Nils av disse her, selv om n er lik 100, så trenger vi ikke å skrive ned det faktisk. Og da ser vi at da har vi n Nils der, og vi har n Nils der nå. Og da har vi den Nilsen der og Nilsen der strykes, slik at vi står igjen bare med den nakne p-en. Og den nakne p-en er da den notasjonen vi brukte for den sanne p-en. Så vi vet ikke den tallmessige verdien for den nakne p, men vi vet i hvert fall at forventningsverdien av hatten, det er lik den nakne p-en, altså den sanne p-en, som er da ukjent. Konklusjon. Estimatoren p-hat er altså forventningsrett, fordi at forventningen til hatten gir den nakne sanne p-en. Oppgave B. Er p-hat en god estimator? Og den oppgaven her, den er litt sånn komplisert og ikke sånn typisk eksamensoppgave, men vi trenger å ha et mål på å vite om en estimator er god eller dårlig. Så det er litt teknisk det jeg skal si nå, veldig kort, men det er viktig å vite det slik at vi slipper å synse om ting. Løsning. Den estimatoren hatt er god dersom. Absoluttverdien, som vi vet fra matematiske teorien, altså er tallet på forskjellen mellom sannsynlighetsloven når vi bruker hatt-parameteren, minus når vi bruker sannsynlighetsloven når vi bruker den sanne parameteren p. Hvis den forskjellen mellom disse to her er liten, da anser vi at den der skal være god. Altså, hvis det her gjelder for alle begivenheter i verdimengden,
at når vi putter inn estimatoren her, for eksempel da 0,88, og at vi 0,88 er og minus, og så vi setter inn her den sanne, hva nå enn den sanne er, den kjenner vi ikke. Men hvis det er slik at forskjellen mellom den sanne og den korrekte er veldig liten, altså nærme null, men i hvert fall ikke helt null, men veldig liten, ja, da anser vi den hatt-estimatoren for å være god. Dette målet er grunnlaget for å si om en estimator er bedre enn en annen estimator. Så ja, vi stopper her med det eksempelet, og vi bare nevner at dette her er bare for å vite at vi har et mål på hva som er en god og eventuelt en mindre god estimator. Oppgave C. Vi ønsker å være 95% sikker på at den sanne P-en ligger innenfor et intervall. Hvor stort må det intervallet være? En gang til. Vi ønsker å være 95% sikker på at den sanne P-en skal være innenfor et intervall. Hvor stor må det intervallet være? La oss se på et liten figur. Løsning. Vi ser her at her er den p-hatten vi hadde, som var gjennomsnittet. Det var vårt forslag til estimator. Realiseringen av det var 0,88, så vi har det i bakhodet. Og da ser vi at vi prøver å tegne opp et tannlille for p, og vi vet at p-en var ligger mellom 0 og 1, suksessannsynligheten for at en pasient blir frisk eller ikke. Og vi kaller den nakne p-en, den er et eller annet sted mellom 0 og 100. Man vet ikke hva den sanne er, men han ligger her et sted. Vi ser på våre 100 pasienter, og da har vi noe som heter lower bound med parameteren P når vi har 100 pasienter, og vi har noe som heter upper bound, og det er et intervall. Dette intervallet ser vi her, det er da startet, ser vi, lower bound, det er da her, og det er da det nedre intervallet, og upper bound, er det her. Så da kan vi si her nå, det intervallet her nå, i dette området her, så er vi da, ønsker vi da å være 95% sikre på at den sanne p-en ligger innenfor dette området her et eller annet sted. Og da er spørsmålet, hvor stort eller lite er lower bound og upper bound? Hva er verdien der nå? Det skal vi regne på, ikke i denne videoen her, men vi skal regne på en senere video. Så hvorfor sier jeg det nå? Jo, for det viktige her er å forstå hva et konferensintervall er, og så skal vi greie å regne på det etterpå. Så, jeg skal bare nå vise dere verdiene, og så skal jeg forklare hvordan vi skal forstå og tolke konferensintervallet. Og hvis vi får til det, da, og forstår hva det betyr, da blir det mye enklere å forstå hva vi regner på i en senere video. Nemlig, følg med nå. Vi kommer frem til da at lower bound er 81. Det betyr at lower bound får parameteren P når vi har 100, gjort vårt forsøk på 100 pasienter, er 81. Det betyr at der har vi 81. Det er den nedre grensen. Den upper bound, øvre grense for P, den er 94. Og 94, det er der. Med andre ord, intervallet lower bound og upper bound, som da kalles konfidentintervall, det inneholder den sanne P-en med tilnærmet 95% sannsynlighet. Altså, det er 95% sannsynlighet at den sanne P-en ligger innenfor det området her. Og det er det vi kaller for asymptotisk konfidentintervall, kanskje vi skal ha grønn da. Altså, vi er 95% sikre på at den sanne P-en ligger innenfor det grønne intervallet der. Og det intervallet der er da mellom 81 og 94. Det er vi 95% sikre på at den ekte sanne P-en ligger innenfor her. Legg merke til en ting, folkens. Vi vet fortsatt ikke hva den sanne P-en er, men det vi kan si er at det er 95% sikre på at den ligger innenfor dette intervallet. Og det er det vi kaller konfidensintervall, og det er det egentlig mer eller mindre majoriteten av det kapitlet her dreier seg om, å finne disse tallene her, 81 og 94, og det sier noe om hvor stort eller lite det intervallet der er. Så hvis vi hadde hatt et lite intervall,
Da hadde vi vært ganske sikre på hvor vi finner P-en hen. Hvis vi hadde et mye mindre intervall her, da er vi sikre på hvor vi finner P-en hen. Hvis vi hadde et mye større intervall der, så hadde vi vært mye usikrere på hvor P-en var hen. Så størrelsen på konfidensintervallet, gitt at vi har bestemt oss for f.eks. 95% sannsynlighet, og hvor stort eller lite konfidensintervallet er da, si noe om hvor sikre eller hvor usikre vi er, og hvor på å finne den sanne P. Senere så skal vi regne på disse tallene. Så, oppsummering. Vi har sett på denne videoen her på to begrep. Det er en estimator har vi sett på, og vi har sett på det vi kaller konfidensintervall. Og det viktigste her er å prøve å forstå hva konseptet betyr, og så skal vi senere i videoen faktisk regne på konfidensintervaller og estimatorer. P-en var ukjent i vårt tilfelle, men det var den vi ønsket å estimere her. Og da så vi at vi hadde en tilnærming for det. Den ene var da ved hjelp av statistisk inferens. Da brukte vi her relativ frekvens. Tilnærming 2, det var at vi brukte stokastiske variabler, og da er det store x, altså at hatten er en stokastisk variabel, og her er hatten en relativ frekvens. Og legg merke til en ting, det er forskjell på hatt og ikke hatt. Uten hatt, det er den sanne ekte, den vi ikke vet. Mens hatt, det er da estimatoren vår, det vi estimerer. Når det gjelder konfidensintervall, så fant vi at det øvre grensa for P-en vår var 81. Det var vi 95% sikre på, at den sanne P-en ligger mellom 81 og 94. Så et eller annet sted her ligger den sanne, ekte sannsynligheten P mellom 81 og 94. Det er vi 95% sikre på, og det kalles 95% konfidensintervall. Konfidens betyr å være sikker. Vi er 95% sikkerhetsintervall. Vi visualiserte det her, en at det intervallet her som matematisk skrives slik, det kan vi visualisere ved den grønne sliden der nå. Og da ser vi at vi er 95% sikre på at den sanne P-en ligger mellom 81 og 94 et eller annet sted.